Da blir det fet dag, for vi skal bare skyte ballene av. Ferdig da. Det der skal du være fornøyd med, altså. Men jeg synes det er bra. Veldig bra. Ja. Ja. Det skjønner ikke jeg, altså. Hæ? Det ser helt rett ut, og... Men hvis dere vil fortsette å skyte, så gjør dere det. Det har blitt en treff, for da må du borte. Ja. Var det noen som så at jeg var treff? Ja. Ja. Var jeg? Ja, ja. Det var treff. Nice. Gryt. Ferdig da. Oh, we got our boy back. Shotgun. Shotgun. Oh, vi puller opp igjen. Masta. Ok. Så da har jeg vært på jegerprøven. Hvor bra. Litt med getteren. Når Daniel kommer på besøk, og vi skal skate litt. Hvilken farge? Ok, det er faktisk litt funny. Gjett hvilken farge Red Bullen her har. Nå går 3 sekunder. 3. Jeg heter brun. 2. 1. Eller oransje. Let's see. What? It's white? Sup? Nå kan vi kjøre meg litt av injury. Nei, men vi kjører oss om det, tror jeg. Å, helvete. Å, fytte. Er det pen, eller? Nei, den. Prøv å bare stramme opp litt. Nei, stram litt lenger ned. Nå tar jeg litt lenger ned. Lolla. Hæ? Lolla. Shotgun, da kan jeg få sette fremme nå, eller? Shotgun, du kan sette fremme, faktisk. Det går bra. Hvor er det? Ok, rett til sykehuset faktisk. No cap, vi skal til sykehuset. Just got kicked out. Venstre. Venstre? Ta vi til venstre. Den der så jeg faen ikke kom, ass. Nei, jeg bare tenkte at du bare slo legget litt, da. Ja, hadde du det, men så kjente jeg på foten, så kjente jeg at det gikk inn her. Venstre. Ta til venstre. Gjør man ikke for vloggen, da. Venstre nå. Høyre. Kjenn gå ned på sykehuset med lille laken og ikke... Ja, Daniel, hvor kom den laken her fra egentlig? Jeg vet ikke om faen du fyller frem nå. Ta til venstre. Det er bare etter lagevakta. Ja. What, i session? Jeg fikk en dramatisk... Slutt, ass. Jævla kickflippen, ass. Den jævla kickflippen. Har du vært over? Bare star. Det skal løfte av, ikke skje litt sånn sjuk. Ja, ja, det gjør det. Fuck, sev det. Anropet er registrert. Vær vennlig, vent på svar. Og ta til venstre. Akutmottaket. Hallo, vi har en gutt som har skatet her, som har fått et ganske stort kutt på leggen. Ja. Har dere ringt legevakta da? Nei. Nei, da blir dere nødt til å gjøre det. Ok, hvordan gjør vi det da? Da ringer dere 116-117. 116-117. Ja, og så må dere være klare ved at legevakta. Vent på svar for å komme til din legevakt. Men da er det mye da. Ja. Hva har skorret seg på da? En jævla kant. En kant? Som er... Ja. Du får ikke se. Ta til venstre. Kan jeg få snakke med han selv da? Hvor han begynner å blø, så synssykt. Ja. Det rann liksom ned på skoene mine. Det er blod på skoene mine alt. Ja, det var ganske høy. Men du tror at du må si? Tror jeg sånn. Ja, tror jeg. Da venter vi her ved Erik. Ja, gud. Vi ses, boys! Vi ses!
Sjuk fyr. Det sjuk. Easy, easy. Det er greit. Hadde å sy tre sting uten bedøvelse. Var det pain? Det var pain, jeg skal lade. Fy faen. Det er jævla legen der. Han var bra, han safe da. Han safe av situasjonen. Ja, ja. Ja, alt er good. Gjør nesten ikke noe vondt. Ja, og da var jeg sånn, ja, bare pust, bare pust. Ta på pust, rolig. Ja, det er ikke så lett det å stekke nål i. Venstre, eller? Ja. Venstre. Ta til venstre. Ha et god bedring, brusj. God bedring, ja. Good sesh, da. Nei, vi ses, boys. Yes, ha det. Snakkes. Ha det. Ha det. Stay safe. Out there. Be like rolling loud. Don't come out section. That shit blowin' my clean. Oh no, watch that bitch blow man. When we Det var litt random men hyll den. Show up, you know showtime. On skateboard but I'm on my grind. 100,000 all hundreds of blow bitch man. When I was in the jungle we was blowing nine. Just hit a nigga bitch for the second time. And you know I gotta cross the finish line. You can't stand me, bitch, sit it down. When we in the field, it's a touchdown. We ain't know your bitch is a bust down. She gon' turn around and get turned down. Pop the bent phone cart, then I burnt down.